Sitter du her, da? Helvete! Du ser faen ikke ut! Faen, det er gærlig med deg, ja! Fytte helvete! Du ser faen ikke ut! Se for deg selv! Fytte helvete! Det er det jævligste jeg har sett! Nei, det er jævlig, altså! Fy faen! Fytte helvete! Det er det jævlig, det! Etter du da? Knekker du med gulost? Smaker det da? Fy faen! Smaker det jævlig jo! Smaker det like jævlig som du ser ut? Hør du? Jeg spurte, pleier du å være her ofte, eller? Faen, har du fått øya her i en julepresang, eller? Du glaner så jævlig! Nei, fy til helvete, det er ekkelt, da. Det er jævlig. Det er fy faen. Ganske ekkel, du. Nei! Sitter du faen? Nei, dæven. Hva er du skal gjennom? Hva er du skal gjennom? Går du hjem, eller? Hva er faen sånn, da? Det er ikke farlig jeg, vet du. Det er ikke farlig jeg. Kom, da. Hva faen, noen kutter ut. Hører du noen kutter ut? Hva? Hva er du skal gjennom? Hei! Kom, da. Kom da, legg deg der, legg deg der. Legg deg der, så skal du bare få smake. Fytte helvete. Jeg må få smake. Skal vi se. Der, fytte helvete. Jeg sier det er dårlig å være. Det gjør jeg det, vet du. Da var det like godt for deg som det var for meg. Fitt det herlig. Ja da. Du kan ligge der og grine, vet du.
kommer, eller? Skal du ha meg hjem? Kom, da. Det er ikke farlig, jeg vet. Kom, da. Det var bra, vet du. Oi, Markus snublet! Og der, han tror jeg bare er skitten nå, ja. Det går bra, vet du. Det fikser vi når vi kommer. Da får jeg bare en dusj, da.